Hallo Sogn. Da står jeg her med Eidsvoll-turnspiller Edin Øy etter at Sogndal 2 er slått 3-0. Hvordan var kampen? Nei, jeg synes det er en god kamp av oss, der vi i store perioder av kampen har god kontroll. Samtidig så må jeg berømme Sogndal-spilleren litt, og at de skaper en del trøbbel for oss, spesielt i første omgang med noen farlige kontringer. Så det er hadde noen gode farlige spillere derfra, men hadde det. Men vi vinner vel fortjent til slutt. Men blir andre omgang litt preget av at det er 3-0 til Rikka? Ja, han blir nok det. Vi får vel egentlig tre tett i første gang, det som gjør at vi kan gå ut i andre gang med en litt annen tilnærming. Også, når vi får ridda første kvarter i andre gang der, så går kanskje luftig litt ut av Sogndal, og så prøver vi å liksom trille ballen kampen ut. Så kanskje litt kjedelig andre gang å se på, men det var det som var planen vår i hvert fall. Hva synes du om egen innsats? Nei, den var ok, den. Jeg har spilt både bedre og dårligere kamper, men jeg trivs i rollen jeg har i laget nå, og spiller på et godt lag, og om vi vinner 3-0, så jeg kan ikke, og det er sommerferie til nå, så jeg kan ikke be om så mye mer om det. Hvordan ser det å være tilbake på campus? Jo, kjekt. Veldig kjekt, og masse hyggelige folk og masse minner som blusser opp igjen. Så veldig kjekt å være tilbake på campus. I hvert fall når jeg kan reise igjen med seier i tillegg. Hvordan har tiden vært etter at du forlot Sogndal til i dag og Eidsvoll-turn? Nei, han har vært ganske opp og ned, jeg skal innrømme det, men akkurat nå så er jeg veldig fornøyd med tingenes tilstand og der jeg er i livet nå, så er det kjekt å få komme tilbake her i Sogndal og få helse på mange kjekke folk. Hvordan ser du på rese i toppen med Hønefoss? Jo, det er jo ikke så lett. De har jo full potte, og de fosser på videre, det virker det så. Så det blir tøft, men vi skal gi et forsøk i hvert fall, og så har vi det på hjemmebane, så vi gir oss ikke i hvert fall, så vi skal stå på. Hva tenker du om muligheten for Sogndal i 3. divisjon om å unngå en nedrykk? Jo, det tror jeg det har store sjanser til å unngå nedrykk. De har såpass masse gode fotballspillere at i hvert fall her hjemme så er ikke det problem. Her kan jeg stille i stand trøbbel for alle lag. Men da håper vi på en fin høst for Eidsvoll-turn og håper på opprykk til 2. divisjon. Og jeg takker for praten, Edin Øy. Selv takk. Da står jeg med Eidsvoll-turn sin assistenttrener Ørjan Hopen. 3-0 over Sogndal 2. Dette var solid. Ja, jeg synes første omgang er veldig bra. Andre omgang er noe, kanskje isolert sett den dårligste omgangen vi har gjort, men vi spiller nå hjem 3 poeng før ferien, så det var godt. Men bedre andre omgang preger at de leder med 3-0? Ja, selvfølgelig. Vi må jo ikke banke på for å få 4, 5 og 6. Vi reiser jo hit for å ta 3 poeng, og hadde jo full kontroll i andre omgangen. Det er jo ikke sånn at Sogndal 2 er så farlige heller. Så, nei, alt i alt. Kjempefornøyd med 3 poeng. Nå er det ferie i Norsk Tippingligaen for denne avdelingen. Hva synes du våren har vært? Nei, våren på våres del har vært veldig bra. Et tap riktig nok på Hønefoss, men vi får slå deg på hjemmebane til høsten, så er vi like langt der i hvert fall, så vi er godt fornøyde med både resultatet og prestasjonene og utviklingen. Hvordan ser du å være tilbake på campus? Nei, det er kjekt. Jeg har vært tilbake ved en anledning tidligere og nå på trenerbenken, så det var stas å komme hjemme til. Hvordan ser du å være med i trenerteamet til Eidsvoll-turn? Det er noe voldsomt kjekt. Ha veldig fin kjemi
med Johan som er hovedtrener, så det er ja, voldsomt spennende, artig og motiverende. Og så det var kjekt med en ordentlig i laget. Ja, vi må alltid ha et par fra trivselsfylket i en hver tropp med respekt for seg selv har det, så det er voldsomt greit å ha Edin. Da hadde jeg passasjer på vei hjemme etter på torsdagen også, så da er det helt suverent. Nå er det Hønefoss som topper, og er det det beste laget de har møtt? Ja, det er jo beste laget vi har møtt. Det er jo eneste kampen vi har tapt. Da sier noen seg selv sånn sett, men de spiller jo litt annen type fotball og satser nå på et helt annet nivå enn vi gjør, så vi får prøve å gnu deg litt hele veien inn, så de får svette litt ned på Hønefoss hele høsten. Hva tenker du om høsten for Sogndal 2? De kjemper jo om å berge seg i divisjonen. Ja, der er det noe så jevnt nå at det kan jo, for det er jo Foss og Spjelkavik, er vel de to lagene som ser nesten ferdige ut, men resten er noe en bunch på 8-9 lag der alle kan rykke ned, så det blir noe viktig å vinne heimekampene i hvert fall, og få 3 poenger da.